Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, Nitan Norvin. Og i dag, folkens, er vi tilbake med en helt ny video på min kanal. Vi er tilbake på Hypixel, og vi er tilbake med Bull Battle, siden det er rett og slett evigheter siden jeg har spilt Bull Battle på kanalen nå. Så jeg tenker at vi hopper rett og slett inn i det, så starter gamet her om 10 sekunder. Så er jeg som alltid superspent på å se hva slags tema som har oss i vente. Så skal vi se, vi skal bygge noe som er relevant til temaet er Ender Dragon. Ok, og det første jeg tenker på når jeg hører ordet Ender Dragon, da tenker jeg på dere egget som de som er da laget. Så det jeg skal gjøre da, jeg skal ta og lage egget her nå. Skal vi se her nå, litt usikker på hvordan egget skal være først og fremst, men jeg tror vi skal klare å fullføre det her. Så som sagt, som jeg har sagt i Zone-serien min også på kanalen, er at en ting som jeg har blitt utrolig glad i, det er da blokkkombinasjoner. Det er noe jeg har blitt kjempeglad i. Så jeg skal ta og gjøre det. Jeg skal bruke Obsidian og Coal som mine to blokker som jeg skal bruke på det egget her nå. Så jeg skal se her nå. Vi må bare ta og fullføre den. Jeg tenker at kanskje jeg skal ha tre opp her, så jeg får litt høyde på egget vårt. Så jeg tror det kjente å se det som et egg akkurat. Jeg er kjempedårlig på å bygge ting som liksom skal se ut som noe mindre. Det er noe jeg er sånn skikkelig kjente. For jeg har jo aldri bygget et Ender Dragon egg før, som vi da nå bygger her. Så skal vi se her nå. Sånn, der. Det ser i alle fall ut som et eller annet. Ikke spør hva det her er. Det ser ikke ut som et egg, for å se mildt. Men hvis jeg tar noe og gjør sånn her, og så tar jeg 50. Ok, skal vi se. Ender Dragon. Skal vi se. Egg. Søker på. Ok. Ender. Hva heter det egentlig? Heter det egg da? Heter det noe Ender Dragon egg da? Det heter jo det. Dragon egg kanskje? Nei, det heter ikke. Egg. Jeg søker på. Ok. Ok. Hva heter det egentlig? Hva heter egg egentlig? Det må jo hete et eller annet. Eller kanskje det finnes ikke i Creative-menyen. Det er ikke noe til den. Eller så er de fjernet. Jeg kan ikke fjerne. De må ikke fjerne. De kan ikke. Jeg tror de må fjerne. Ok, da tror jeg nok vi kan si ha det bra til førsteplassen i alle fall. Men, yes, Obsidian er på. Vi skal ta og dekorere den mer med Block of Coal, så vi får en liten fargekombinasjon. Kanskje vi tar og så putter på noen purple blocks, så i alle fall det ser litt denne litt mer ut som et egg, basically. Så vi bare kjører på her nå. Satt ut en del coal blocks. Kanskje, jeg tror det er veldig nødvendig at vi tar med noen lilla blocks på drageegget. Som her, som det er her. Der, og så der, der, og da er vi ferdig med det, tror jeg. Sånn, ok. Dette blir fint, tror jeg. Jeg vet ikke, nei. Jeg føler ikke at det blir noe bra. Jeg føler at det her blir kjempedårlig. Vet du hva vi kan gjøre? Vi kan ta og gjøre sånn her. Vi skal gjøre sånn her. Purple. Så skal vi ta og sette purple stained clay her. Og så, nei, vi skal gå en inn, skal vi gjøre. Sånn her. Ja. Genialt. Sånn gjør vi. Vi gjør så mye som det her. Der. Kjemmer meg ut. Der. Åpne opp her. Ja, det ser bra til det her altså. Det ser bra ut. Herlig. Hvis jeg har tida på plotten vår til cirka natta, tenker jeg. Sånn, så vi... Nei, det var ikke sånn det var, kompis. Her da. Sånn da. 9. Klokka 9 på kvelden. Herlig. Går det an til å få mørkere? Gjør det? Ja. Kjøs om det var mørkere. Supert. Vi skal også ta og dekorere med pods... Nei, endstone skal vi faktisk ta. Endstone. Der. Plot floor er end... Det her blir så bra. Men har vi noen effekter også? Vi har liksom ett minutt igjen. Vi har noe portal-effekt. Dette tror jeg det er akkurat vi leter etter. Ja da. Supert. Det her er det akkurat det vi leter etter. Så herlig. Åh, så bra. Nå føler jeg at vi har i alle fall en del. Ja, nå føler jeg at vi har en sjanse i alle fall. Det ser loven ut som bare det. Hva vil skjer da? Vi søker opp Enderman. Plasser ut en del av dem. Bare helt tilfellig, egentlig.
You can right click on mobs access and options menu. Ok, det er ikke så supergreier på egentlig. Nå tror jeg nok... Ok, 15 mobs er limiten. Den re kan jeg fjerne... Ok. Hvis jeg tar og... Ok. Hvis jeg tar og gjør det. Vi har ikke så veldig mye tid til ellers, Stina, har vi. Det blir vel egentlig basically det her vi har noe tid til å ta den fleste. Så den bare får lov til å bevege seg litt, så det ser litt mer legit ut. Men i alle fall, nå er det på tid til å se hva han laget. Og han her har jo fått det ganske bra. Han har laget en Ender Dragon-hode. Det var faktisk ganske ok. Jeg synes den var ganske unik og ganske kul. Han her er litt usikker på hva han laget. Er det kanskje den her? Jeg er helt usikker på hva det her, altså. Beklager, men jeg må dessverre gi den dårlig her. Han her har... I alle fall vint, men beklager. Det var ikke så veldig gjennomførbart, det her. Han her har også hatt en del samme tanker som meg. Han laget... vi glemte dem her. Det var glemt det. Men beklager, så det ut som egg, altså. Det er jo ikke helt lilla. Det er litt sånn som det her. Og nå ser han det. Jeg håper virkelig at de liker egget mitt, selv om det er... Nei, det ser jo ikke ut som egg heller, da. Eller kanskje litt annet, ja. Kanskje litt annet. Han her har også lag, skjer da, de er kreative altså. De er skikkelig kreative lag med hodet eller pakka. Men jeg er ikke sånn helt fornøyd av den her altså. Den var ganske simpel. Den her også, det ser seg ikke ut som en Ender Dragon. Beklager, det ser ut som det liksom et spøkelse som kommer opp av en lampe eller whatever. Nei, det ser beklager altså. Det er ikke det. Her ser det ut som noe bedre. Den her var ganske, ja, den her var ok. Ansiktet var ikke så veldig bra, men resten av kroppen var ganske veldig bra. Den her også, jeg tror kanskje det er veldig vanskelig tema, altså. Jeg ser i alle fall at det er en drage, men det er ikke en Ender Dragon. Det her er en annen type stil, det her tror jeg er en kattedrage. Men det er ikke det som er tema, beklager. Det er ikke det som er tema. Jeg tror det her var et veldig vanskelig tema til de fleste. Dessverre. Her vet du, her begynner noe. Et eller annet, noe sånn. Just vote en, noe sånn. Ender Dragon som står, har glemt av en øye. Men, beklager, men det er ikke etter tema. Beklager, MLG Slime. Og det var faktisk Becca Lamori, men her så vant. Jeg kom faktisk på 50 plass, det var litt sjokkerende egentlig. Men den er grei, den var faktisk, den var grei. Jeg tror det var et veldig vanskelig tema. Det var det, for sure. Så, skal ta og gå tilbake til høvden akkurat nå, der vi er nå. Så tar vi også avrunde episoden her. Så, jeg må si tusen takk for å stå på grunn av her. Jeg håper virkelig at du likte den. Så ta gjerne også klikk på den tommelknappen. Det har vært superkult om du kunne ha gjort. Ta gjerne også legge en kommentar om du likte videoen eller ikke. Og, i alle fall, hvis du likte videoen, så ta gjerne og fortell det til vennene deres. Hvis du ikke likte videoen, så fortell det til meg. Så har jeg satt også veldig stor pris på en abonnement, what, ok, gjerne ta oss og klikk på den abonner-knappen, da gjør du meg kjempeglad, i alle fall, da rører du hjertet mitt. Så får du ha en riktig god dag videre, og ikke minst så ses vi i morgen med en ny video, ok, ha det bra.